Vi prøver noe veis. My freaking god! Får vi en wild her, så det så insane! Sykt at den koster 100x er. Det en skam å kalle det der bonus. Det der var ran true sugarpulver. Hello, guys. How are you? Ooh, that's a start. Tenk hvis vi kunne fått den her starten i stad, da. Tenk hvis vi kunne fått det her i stad. Når vi hadde 40 kroner bonus. Nå skal vi ikke... Ja. Oh my freaking god! Hvis vi hadde fått det her i stad. 6 kroner! This can pay! 4-2. Kom an. Får vi en wild her, så det så insane! Ok, greia får vi en wild her nå, så det wild line. Med 2x og 2x. 1600! Vær så snill en wild her. Vær så snill. One time in my life. Det blir så big cash out hvis vi får det til. Det blir så big hvis vi kan klare å få den siste der. Vær så grei. Og det dumt, nei, det ikke en line. Det fortsatt payer. 2-2. Pings da! Oh! Shit, det her så sykt potensiale som jeg aldri har sett før på det spillet her. 3600! Nei! Oh my god! What a potential! What a potential! $18,090. Tenk hvis vi fikk den på 40 kroner betten i sted. Fy flat. Tenk hvis vi hadde klart å få den der i sted. Setupen her var så latterlig bra.